Noen historier fortjener å bli fortalt, fordi de er spennende og ukjente, og fordi de kan lære oss noe. Dette er en sånn historie, fra krigen. Og jeg, som trodde jeg hadde hørt alt som var å fortelle om andre verdenskrig, oppdaget denne historien i kaoset av gamle papirer, brev og fotografier etter mine foreldre. Jeg heter Brita, er trebarnsmor og filmskaper. Da jeg ble født i Kristiansand på 60-tallet, hadde alle voksne nordmenn erfart krigen på kroppen. Mine foreldre var begge ungdommer under krigen. Først nå, etter at de begge er borte, har jeg begynt å lure på hvorfor de fortalte meg så lite om sine opplevelser. Mamma het Ragna Sekse. Da tyske soldater marsjerte inn i Norge, var hun 14 år og bodde på en fruktgård i Hardanger. Ikke akkurat i sentrum av krigshandlingene, men i brevene jeg finner etter henne, får jeg et innblikk i hvordan krigen grep inn i hennes hverdag også. En setning i et brev fra hennes søster får meg til å stoppe opp. «Hvorleis går det med telavågingene», står det. «Vært deg snart fri?» Fri fra hva? Det er noe her som gjør meg nysgjerrig. Jeg vet ikke hvor Telavåg ligger engang, og heller ikke hvorfor mamma skulle vite noe om dette. Så jeg begynner å lete, og historien jeg finner gjør dypt inntrykk. På grunn av illegal virksomhet ble Telavåg utsatt for den største tyske gjengjeldelsesaksjonen i Norge under krigen. I 1942 ble den lille bygda på Vestlandet lagt i ruiner, og alle de om lag 450 menneskene som bodde der ble fordrevet og fengslet. Nesten halvparten av mennene døde i tysk fangenskap. En må til Europa for å finne lignende hendelser. Heller ikke barna ble spart for krigens terror, og etter 2 år i fangenskap hadde de ingenting å reise tilbake til. I min jakt på forbindelsen mellom denne dramatiske historien og mammas udramatiske oppvekst i Hardanger, finner jeg også et bilde av en familie fra Telavåg i mammas fotoalbum. Huslyden Gerhardsen fra Telavåg. Hvem er de, og hva er deres historie? Jeg legger ut på en reise, for å lære og prøve å forstå, og for å finne ut hvordan det egentlig gikk med telavågingene. Telavåg, med nærmere 800 innbyggere, ligger på Sotra utenfor Bergen. En lun havn med lange tradisjoner innen fiskeri og ferdsel på sjøen. Her har det vært bosetting siden 500-tallet, men alle husene som står her i dag er bygd etter andre verdenskrig. Her var ingenting. Her stod en fin gran. Her var det eneste tre vi hadde. Ja. Det er det jeg husker igjen ifra. Hei. I Telavåg møter jeg Haldor Telle. Han vokste opp som den mellomste i en søskenflokk på 3, og var 6 år gammel da krigen kom til Norge. Hans far var sjømann, og hans mor var husmor og bonde. En typisk familie i et vanlig norsk kystsamfunn. Jeg ser det slik at vi hadde halvannen kyr. Men det var jo en kvig og en kyr da, så 12 sauer til sammen. Og så hadde vi en 10-12 høns, det var det som var normalt for en liten bondegård. Haldor og de andre barna i Telavåg levde ubekymrede liv i et samfunn uten vei og biler. I tillegg til skole var de tidlig med i arbeidet, både på gården og i fiske. Det var få organiserte aktiviteter, og mye lek og frihet. Men i løpet av noen vårdager i 1940 fikk ordet frihet en ny betydning for nordmenn flest. 9. april inntok tyske soldater Bergen og mange andre norske byer. Norge ble et okkupert land. Josef Terboven ble utnevnt til rikskommissær i Norge.
Han var landets øverste leder og rapporterte kun direkte til Hitler. Han sto bak dødsdommer og represalier og førte en hard kamp mot motstandsbevegelsen. Men i mange av de små bygdene langs kysten var ikke tyske soldater et vanlig syn. Sånn var det også i den veiløse bygda Telavåg. Jorda ble dyrket og båtene dro på fiske. Men etter hvert var det stadig flere båter som ikke kom tilbake med fisk i lasten. Allerede våren 1940 startet strømmen av flyktninger i fiskebåter over Nordsjøen til Shetland. Denne trafikken, som etter hvert ble kalt for Englandsfarten, omfattet til sammen over 3.500 mennesker, de fleste unge og ugifte menn. Mange av dem dro for å verve seg i de allierte styrkene, og fra juni 1941 ble det innført dødsstraff for å reise. Telavågs isolerte beliggenhet rett ut mot havet gjorde bygda til en ideell base for denne hemmelige virksomheten. Skjønt så veldig hemmelig var det vel egentlig ikke. Men vi visste om det som unger. Jeg gikk på skolen, så fikk du greie på alt. Og onkelen min var skipper på en skøyte som heter Fernanda. Det var vel de som tok mest med seg vestover. I løpet av de første krigsårene dro hele 150 personer til England via Telavåg. 50 av dem var fra Telavåg. Mange visste altså hva som foregikk her. Og fra store deler av Vestlandet kom folk med skyssbåten fra Bergen for å ta seg over Nordsjøen. Så jeg husker så godt båten som kom. Jeg gikk vel 4 ganger for veka til Telavåg fra byen, og han heter Telavåg. Og i byen så det jo slik å snakke med mange senere. De sier jo da at Telavågen, som lå nede i Torgostikkeren, det kalte de for Englandsbåten en stund. Om Gestapo hadde mistanke om dette, vet jeg ikke. Men det er mye som tyder på at lokalbefolkningen i Telavåg ikke forstod hvor farlig det var å sette seg opp mot okkupasjonsmakten. I arkivene på Nordsjøfartmuseet finner jeg historien om hvordan flere tilfeldigheter førte til at virksomheten ble avslørt. Et anonymt tips mot en mann ved navn Lauritz Telle førte statspolitiet til Telavåg på jakt etter et ulovlig radioapparat. Men da statspolitibetjent Johan Bjørgan ankom bygda i sivile klær, ble han tatt for å være englandsfarer. Han ble henvist til nettopp Lauritz Telle, som organiserte slike turer. Hjemme i Telles hus fikk Bjørgan også vite at 2 englandsfarere gjemte seg på loftet hans. Med kunnskap om både båttrafikk til Shetland og englandsfarere i skjul, skyndte Johan Bjørgan seg å varsle statspolitiet i Bergen. Hallo? Det var de 2 Kompani Linge-agentene Emil Wohl og Arne Værum som lå i skjul på loftet hos familien Telle. De var kommet for å bygge opp motstandsgrupper og gjennomføre sabotasjeaksjoner i Norge, og hadde med seg store mengder våpen og utstyr. Begge lå og sov om morgenen søndag 26. april, mens en tysk båt stille la til ved kaia i Telavåg. Men ikke alle sov. Jeg husker godt den morgenen, det var tidlig på morgenen. Jeg stod på en haug og fulgte det som foregikk like før de kom til Lauritz sitt hus der det skjedde. Karsten Øvretveit var 8 år og en nysgjerrig liten gutt som ville få med seg alt som virket spennende. Disse trærne var ikke her, det var ikke hus der. Jeg hadde full sikt opp mot Lauritz sitt hus. Så når jeg stod der oppe, som sagt, så opp, og da så jeg det var trafikk både der oppe og i veien her. Og at det måtte ha skjedd noe, det var jo da klar over. Uten at noen i huset merket det, ble Telles hus omringet. Gestapo stormet opp på loftet for å arrestere Wohl og Værum. Agentene ble tatt på sengen, men gjorde kraftig motstand. I skuddvekslingen ble Værum drept.
Vål ble hardt skadet og ført til Bergen kretsfengsel sammen med ekteparet Telle og flere andre. Men det som skulle vise seg å bli skjebnesvangert for befolkningen i Telavåg, var at Gestapo-sjef Berns og hans underordnede også ble drept i den dramatiske skuddvekslingen i det lille huset. Akkurat her oppe var det huset til Beste og Vesten stod. Men da var det jo ikke vei her, så om det ligger litt lenger fremme eller noe sånt, da kan jeg jo ikke si med 100% sikkerhet, altså, for det husker jeg ikke så godt, men Minda Olsen barnebarnet til Lauritz og Martha Telle. Hennes far, Lars, var med på å organisere Englandsfarten sammen med sine foreldre og flere andre bygdefolk. Dette visste ikke Minda noe om. Hun var 7 år den gangen, og husker helt andre ting om pappaen sin. Det var betennelse i en fing, så han gikk med neven sånn i fattel. Og han var så flink til å synge, og han satt på rommet der og sang, og jeg vet meg et land, og sånt. Da tyskerne kom for å arrestere Lars hjemme i huset hans, lå Minda fremdeles og sov på et rom på loftet, sammen med sine søsken og søskenbarn. Vi hørte når tyskerne kom, og vi stengte døra, vi tok ut håndtaket, så de fikk ikke komme inn, og de banket og banket. Til slutt så måtte vi jo åpne, vet du, og de ble jo så sint, de så det var bare unger som lå der, så de klapset igjen, så håndtaket føk da. Og så gikk vi ned, og da måtte mamma hjelpe pappen til å kle på han, for at han gikk med denne neven sånn i fattel, og da spente de til han i leggen. Da husker jeg helt forferdelig, og så for de. Og det var det siste jeg så pappen. I Bergen ble det holdt en storslått begravelse for de 2 tyske offiserene som ble skutt i Telavåg. Her ble det ikke spart på noe. Det var militær pomp og prakt og stort oppbud av tyske soldater og offiserer som marsjerte gjennom gatene for å hedre sine falne kamerater. Terboven kom fra Oslo for å kaste glans over arrangementet. Med seg hadde han planen som skulle få katastrofale følger for et helt lokalsamfunn. I Telavåg hadde sjokket etter skyteepisoden og arrestasjonene lagt seg. Livet vendte tilbake til normalen. De fleste tenkte, vel, de blir vel tatt, de som involvert. Og de andre har jo ikke gjort noe galt, så det kan ikke være noe spesielt farlig å fortsette å bo i Telavågen. Dette viste seg å være en feilvurdering. Da begravelsen i Bergen var over, dro Terboven med følge i båter ut til Telavåg. Hans plan var å hevne drapene med at hele Telavåg skulle utslettes fra kartet. Og denne begivenheten ville han selv bivåne. Aksjonen startet med at alle mennene mellom 16 og 60 år ble samlet og stengt inne i løa til Lauritz Telle. I grunnmuren på løa og flere andre hus ble det plassert sprengstoff. Stemningen var nervøs, og mange fryktet det verste. Plutselig ble alle kommandert ut og opp på en høyde. Sammen med Terboven og følget hans ble de derfra vitne til starten på ødeleggelsen av Telavåg. Haldor stod også og fulgte med på det som skjedde. Hans far unnslapp arrestasjonen fordi han var reist på jobb i Bergen. Men det som skjedde i Telavåg den 30. april 1942 gjorde uansett sterkt inntrykk på en guttunge. Det første huset de sprengte var vel Lauritz Telle sitt hus. Så sprengte de Morten Nipa sitt hus, og så husker jeg så veldig godt ute på Øvretveit, på Simon Øvretveit. Og der husker jeg at de fikk ikke fyr skikkelig, men så kom det flamme ut gjennom noen små skråglas i endene. Det sånn som jeg husker veldig godt. Og jeg husker
Det var mange da som stod der og lurte på om ikke dette her må være alvor når de brenner huset og slikt. Jeg husker mor mi grein litt, og var litt redd for at det som skjedde. Og lurte på om de hadde berget seg, de som farmen og de som var reist til byen da. Samtidig som de første husene brant ned til grunnen, ble mennene ført ned til sjøen og over i ventende båter. Fangetransporten gikk inn til Bergen og så videre via Grini fangeleir på Østlandet til tyske konsentrasjonsleire. For mange av dem som sto igjen, var dette siste gang de så sine fedre, ektefeller og sønner. Men det var det få som forstod. De fleste regnet med at alle mennene ville komme tilbake etter noen dager med avhør i Bergen. Og i mellomtiden var dagliglivet nødt til å gå videre. Men 2 dager senere var Haldors mor på vei opp fra fjøset, der det plutselig sto ubudne gjester i tunet. Så kommer det 2 karer, tyskere, og de kommer vestifra her. De hadde gått til noen hus langt vesti der. Og så kom de oppover her, og så stilte de seg opp her. Og så gav den ene da, en lappe til min mor. Hun satte spannet ifra seg, og så leser hun på lappen. Og den lappen der stod det sånn at ta med dere det som det aller nødvendigste kan bære med dere i hendene, og møt på ungdomshuset. Fra dør til dør gikk tyske soldater med det samme budskapet. Tilbake sto rådville kvinner som ikke ante hvor de skulle, hvor lenge de skulle være borte, og hva de burde pakke med seg. Det var en som sa til mamma at hun måtte pakke så mye som hun klarte bære med seg. Men det gjorde hun jo ikke, for hun hadde nå aldri drømt om det. Men det sier jo at hun forstod det sånn at hun måtte ta mer med seg. Men mamma var jo gravid, og så hadde hun da disse 5 ungene på slep, vet du. Nå var det ingen som ble spart. Hverken lille Målfrid Øvretveit på bare 12 uker, eller 93 år gamle Martha Midtveit som måtte bæres ut av hjemmet sitt. Alle de 268 som var igjen i Telavåg fikk samme beskjed. Men du kan tenke deg alle personene samlet der i ungdomshuset, så overnatting og i hele tatt sanitære forhold. Ja, jeg husker ikke detaljer heldigvis for det, men at det var vanskelig, det er helt sikkert. Utpå kvelden fikk Haldor og moren lov til å gå hjem igjen for å hente mer klær til minstegutten. Men når vi kom her, så hun nedover, og da sa hun, hva er det som har skjedd? Og da gikk de 2 kuene som hadde, en ku og en kviga, de gikk ute der, de var slept ut, og sauene var slept ut der. Og når vi da kom frem til utedøra her, så stod den åpen, og de gikk hønsa inn i stoven. Vi hadde 10-12 høns da. Så de har spasert inn der, og sammen vi kom inn der da, så var det utrøyen alle skuffer, alt lå hultet til bultet inn. Da begynte hun å grine, og da sa hun at dette er mye verre enn jeg hadde trodd. Jeg tror da forstod alvoret at vi sannsynligvis ikke kom tilbake igjen her. Jeg skjønte ikke så veldig mye ut av det, sånn sett da, for en 8-9-åring forstår jo ikke akkurat på samme nivå da, men jeg så hele tiden på mor mi så grein. Og da skjønte jeg at og det er det liksom som sitter igjen. Hele natta og neste dag måtte de vente i ungdomshuset, uten å ane hvor lenge de skulle bli og hva som skulle skje med dem. Ikke før kvelden etter ble de beordret ned til kaia og ombord i 2 båter. Men vi ante ikke hvor vi skulle hen. Så vi bare gikk ombord som lydige kveg, for oss er det litt brutalt. Så blant de voksne og mødre og sånn, så var det en krisestemning. Det er helt opplagt. Var det noen som ikke hadde lyst til å gå ombord i båten, husker du det? Ja, det var ikke spørsmål om lyst eller ikke her, vet du. Vi måtte ombord. Ja. Ja, det var... Måtte de bruke makt for å få dere ombord? Eller? Nei, det kan ikke jeg huske. Midt i samtalen får Karsten øye på en gammel kjenning som jeg har lest om, men ennå ikke møtt. Du vet hvem han er? Nei. God dag, Morten. Er det Morten? Det er Morten, ja. Jeg med, hei. Morten Telle vokste opp i huset her på kaien og bor her fortsatt. Han var 15 år gammel og bare noen måneder for ung til å bli arrestert og sendt til Tyskland. Nei, jeg sier nettopp at det gikk rykter om at de skulle frakte oss ut i havet, men... Ja, nei, men det trodde jeg ikke. Ikke jeg heller.
Jeg trodde ikke på det. For at, Sammen med sine mødre og besteforeldre ble alle barna stuet inn i 2 store ombygde fiskebåter. nei, det var kaldt. Ja. Det husker jeg spesielt at jeg frøs en hund på den turen inn til byen. Og så jeg var jo nesten voksen og var en av de som kunne være oppe lengst. Og de andre måtte jo være nede, og de holdt jo på å koke vekk. Ja. Ombord i båtene var stemningen spent og nervøs. Etter å ha kjørt en halvtimes tid, stanset plutselig båtene opp og ble liggende helt stille. Så det slingret litt, og mange var jo sjøsyke. Og da begynte jo ryktene å gå. Ja, det var jo rykter om at båtene skulle gå til havs med oss, og så bare senke oss i havet. Så brutalt gikk ryktet. Timene gikk, men ingen ble dumpet i sjøen. Og ut på natta fortsatte ferden innover mot Bergen. Røyken fra nedbrente hus var det siste de så, de som sto på dekk og så bygda si forsvinne i det fjerne. Klokka 3 på natta, i ly av mørket, ble den store flokken med slitne og redde telavåginger ført på land i Bergen under streng bevoktning. Tilbake i Telavåg fortsatte tyskerne det møysommelige arbeidet med å jevne bygda med jorda. I løpet av de neste dagene ble båtene senket, husdyrene slaktet, og hver eneste lille bygning i Telavåg ble satt fyr på. Murene som sto igjen ble lagt i grus med dynamitt. I Fana utenfor Bergen hadde Paradis Røde Kors fått i oppdrag å gjøre klar Storetvedt skole for fangene fra Telavåg. Ordren var at gymsalen skulle fylles med halm som fangene skulle sove på. Men Røde Kors klarte å skaffe feltsenger, sengetøy og mat til alle. Storetvedt skole er i dag bygd på og forandret flere ganger. Den har til og med byttet navn til Paradis skole. Men mye er likevel kjent for Haldor og Karsten. Her kjenner dere kanskje igjen? Ja da, her har vi vært Her før. kjenner vi oss godt igjen. Jeg har mange både gode og dårlige opplevelser her. Vi ble kommandert inn her til å begynne med, Ja. for å få fordeling av rommene. Og jeg mener også det var her vi fikk de flotte brødskjevene. Vi fikk påsmørte skjever når vi kom. Det var helt fantastisk. Altså. Vi har jo ikke hatt mat nå på nesten 2 døgn. På skikkelig vis. Altså. Til å begynne med så kunne vi ikke gå ut i hele tatt. Så det var jo nok så strengt til å begynne med da. Det var jo tyske vakter, slik at vi måtte være forsiktige. Og så husker jeg vi lå i den der store salen. Det var jo senge på senge vi lå i denne gymnastikksalen. Det var bare helt kriminelt, altså, synes jeg. 268 mennesker stengt inne på en skole. Uten å vite hvorfor de var der og hvor lenge de skulle bli. Sterke kvinner som opplevde at den verden de kjente raste sammen rundt dem, men som likevel gjorde det de kunne for å gi sine barn trygghet og la dem få fortsette å være barn. Ja, nei, som sagt, dette her husker jeg. Og denne gangen borti henne, det var borte boligene. Det er også et lite rom som vi fikk mat på her nede. Hvor var det vi stod når vi drev, og det var en tysk en eller annen plass, og så var det sol, vet du, og så tok vi noe blankt, og så blendet vi. Husker du den historien? Jeg husker ikke akkurat det der, men jeg husker det senere fra Vi skolen. blendet det i tysker, og da fikk vi en overhaling. De kom Til speil. over. Ja da, men dette der var jo du ekspert på senere også. Det kan jeg jo si at på Storetvedt så etter hvert så tida gikk, så synes jeg at det var gøy å være, og det var mye moro. Blant annet så bare en sånn liten episode som jeg kan huske, det var at
vi samles på et vannklosett og drar i den og får vattnet fara ned i der. Og så ordnes på det klosettet der. Det var ingen som hadde gjort før. Så jeg synes det var grådig interessant. Jeg husker jo spesielt Monopol da, spillet, og kortspill. Så vi satt i gangene i trappene og spilte Monopol og spilte kort dag etter dag. Hva han skulle gjøre på. Når de som var barn på Store Tveit tenker tilbake på ukene de satt fanget der, minnene preget av alt det spennende de opplevde, og samholdet de hadde seg imellom. I virkeligheten ble forholdene på skolen mer og mer uholdbare. Med så mange mennesker tett på hverandre over tid, ble det stadig oftere utbrudd av sykdommer som skarlagensfeber og difteri. Og legene fra Røde Kors hadde det travelt med å ta vare på både en hel koloni med eldre og en stor unge flokk. Røde Kors-legene fryktet for liv og helse, og presset på for å finne et bedre egnet sted, særlig for de gamle og syke. Til slutt gikk sikkerhetspolitiet med på en omplassering, men bare for de over 60 år. Etter 105 lange dager på Store Tveit fikk gruppen med eldre lov til å flytte til Framnes skole i Nordheimsund. Og det her min mors historie krysser historien om Telavåg. Framnes i dag en privat videregående skole med 260 elever. Skolen ligger idyllisk til på en liten halvøy i Hardangerfjorden. Før krigen var det ungdomsskole med flere hundre elever her, men skolen ble tidlig annektert av tyskerne, og alle elevene ble sendt hjem. Unntaket var en liten gruppe på 30 ungdommer som gikk på realskole på Framnes. En av elevene i denne klassen var Ragna Sekse, som senere skulle bli min mamma. Hun var nå 16 år gammel, og sannsynligvis mest opptatt av lekser og internatliv, da skolen hun gikk på plutselig skulle ta imot 57 eldre krigsfanger. «90 år gamle Johanna Hus fra Bømlo gikk også på Framnes, sammen med mamma. Jeg besøkte henne i håp om å forstå litt mer om hva de fikk med seg av den dramatiske historien som utspilte seg rett foran øynene deres. Jeg husker godt den 15. juni 1942. Da kom Telavågsfolket, vi så dem fra Framnes. Det var på, ja, vi så tvers over Vågen, der kom de. Det var politikolonne i forkant. Ja. Visste dere noe på forhånd om at de skulle komme? Ja, vi visste de skulle komme til Telavågsfolket. Da hadde lærerne der inne fortalt oss. Ja. Det var bare vi realskoleelevene igjen da, vi var ikke så mange. Mamma har en album. Ja. Det kan være du har... Da har jeg god. Ja, det kan være ja, der har vi jo Neset. Ja. Her oppe bodde vi i disse her hyblene. Okay. Da etter Telavågsfolket kom. Ja. Vi skulle jo snart ha sommerferie da, vet du. Ja. Og så var jo alt så usikkert i den tida. Vi visste jo ikke om det ble noe annet år. For de eldre fangene fra Telavåg var det å komme til Framnes nesten som å komme til himmelen. Her var det god plass, og de kunne bevege seg fritt ute på den lille halvøya. I den lille gjengen med ungdommer som følger nysgjerrig med i bakgrunnen på dette bildet, tror jeg at jeg gjenkjenner mamma. En ung jente med drømmer og planer for fremtiden. Og jeg forstår litt mer av usikkerheten hun og de andre må ha følt i forhold til den nye situasjonen. Ville de nå få fullført skolegangen? Eller skulle Framnes bli fangeleir? Usikkerhet preget også de som var igjen på Store Tveit. Skolen var fremdeles overfylt av alle Telavåg-kvinnene som nå var alene igjen med sine barneflokker. Hva som skulle skje med dem videre, visste de ikke. Men det gikk rykter om at alle barna skulle sendes østover.
Midt i denne uavklarte situasjonen jobbet formannen i Bergen Røde Kors, dr. Birkhaug, utrettelig for å bedre forholdene til fangene. Siden flyttingen av de eldre var blitt så vellykket, foreslo Birkhaug at resten av fangene også skulle overføres til Framnes, hvor fasilitetene var mye bedre og hvor det ville være lettere å unngå sykdom. Men her møtte Birkhaug motstand fra høyeste hold. Til slutt ga likevel Rikskommissariatet etter for at mødrene og de yngste barna skulle flyttes til Framnes. Men alle barna som var over 6 år måtte bli igjen alene på Store Tveit. En rystet Birkhaug måtte formidle denne dramatiske ordren til kvinnene som var samlet i den store gymsalen. Jeg tror ikke vi oppfattet det ikke mer sammen. Det ble, ja, for å si det mildt, etter hvert som man oppfattet situasjonen, så var det ren hysteri. Det var forferdelig. Det ble kaotiske tilstander på Store Tveit kvelden før mødrene måtte reise fra sine barn. Noen av kvinnene brøt fullstendig sammen. Noen prøvde å gjemme barna sine, andre prøvde å flykte med dem. Døtteren vår, hun sier det. Jeg kan ikke forstå at det beste reiste med Alfen og Liv inn til Framnes, og så måtte de være igjen. Det hadde jeg aldri gjort, sier hun. Jeg hadde ikke gitt fra Anders og Per Kristian. Nei, hva hadde du gjort da, sier jeg. Nei, jeg hadde ikke gitt fra dem. Det går ikke an å forestille seg det. Det gjør ikke det. Neste morgen rullet 3 busser inn i skolegården på Store Tveit. Det var ingen bønn. Alle barn over 6 år ble revet ut av armene til de gråtende og fortvilte mødrene og jaget tilbake inn i skolen. Mens mødrene måtte sette seg i bussene med sine yngste barn, sto de eldre barna igjen på taket og fulgte med på det som skjedde. Jeg må tenke litt. Der var jeg står. Jeg har et klart bilde så jeg kan se jeg gikk i sånn kvitt skjorte. Ja. Så der. Så det sånn stod vi, og så noen var da i klasserommet og under, som så. Men vi var oppe på taket der. Vi så jo det at de begynte å gå inn i bussene. Så begynte det mye skrik og skrål. Og så begynte det å bli, ja, vi hørte jo skrike, og det var jo helt dramatikk. Og det var jo også da, de brukte makt for å få de inn i bussene. Det husker jeg veldig godt, altså. De må ha følt seg temmelig forlatt der på taket, barna fra Telavåg. Alt de kjente fra før var borte. Hva som ventet dem, visste ingen. Likevel virker det som om flere har vanskelig for å huske hva de tenkte da de sto der på taket. Kanskje noen minner er for vonde å forholde seg til. Men for Haldor er det ett minne som står klart. At noen plutselig begynte å synge. Med mødrene ut av veien var alt klart for neste fase i Terbovens plan for Telavåg-barna. Barna selv visste lite om hva som skulle skje med dem, nå som de var alene igjen på Store Tveit. Vi skulle sendes østover, heter det. Og hvor det var, om det var så langsomt til Tyskland eller det var på Østlandet, det hadde vi ikke formening om. De tyske myndighetene i Norge jobbet med å skaffe plasser til barna på barnehjem ulike steder i Sør-Norge. I dokumentene som ble utvekslet, ble barna betegnet som foreldreløse som var evakuert fra Telavåg. De yngste barna ble møtt med velvilje og tilbud om plass, men ingen av barnehjemmene ønsket å ta imot de eldre barna. Kanskje de ble ansett for å være dyrere i drift, eller vanskeligere å påvirke. Men planen støtte også på andre utfordringer. Tyskerne var svært bekymret for difteriutbruddene blant barna. Frykten for smitte var stor. De norske legene forsto at så lenge noen av barna var syke eller smittefarlige, ville ikke tyskerne røre dem.
De så at dette var en gyllen mulighet for å redde barna fra transport østover, og gjorde alt de kunne for å holde epidemien gående. Karsten var en av dem som ble holdt isolert i et klasserom. Når det gjelder difteri, så følte jeg ikke at jeg var syk, men jeg bare hadde et inntrykk av at, og det har jeg hørt etterpå, at han, Dr. Birkhaug, eller hva det nå var, så de måtte på en eller annen måte få simulert at vi da slapp å bli sendt av gårde. Den anerkjente professoren Dr. Birkhaug var under kraftig press fra Gestapo, som hadde sterke mistanker om sabotasje. Men Birkhaug og de andre fra Røde Kors sto urokkelig på sitt. Barna var syke og måtte holdes isolert. Uten at de klarte å bevise at bakterieprøvene ble fusket med, måtte Gestapo til slutt gi opp hele transporten. Lørdag 15. august, 8 uker etter at mødrene dro, kunne endelig 4 busser med lykkelige barn og ungdommer sette kursen mot Framnes. Jeg husker ingen detaljer fra den. Vi var så glad at det er fullstendig radert ut. At vi ble fraktet der til Framnes. Akkurat den historien er glemt. For de av barna som fremdeles hadde difteri, ble avreisen utsatt enda noen dager. Og da de endelig kom til Framnes, var det hengt opp tau for å skille dem fra de andre på grunn av smittefaren. Og så om morgenen så kom jeg ut, så kom mor mi fram der med hans smotten på armen. Og da grein hun. Da kan jeg godt se at jeg datt i sand. Når jeg skal fortelle dette her, så blir det for hardt. Altså. Det er sånne ting som du husker og aldri blir glemt. Men hvordan reagerte du da når du traff din mor igjen? Ja, jeg var jo en bajas, men jeg fikk ikke lov å ta henne da. På Framnes fikk Telavågsfolket endelig falle til ro. Etter hvert ble alle tau og sperringer tatt bort, og mødrene prøvde så godt de kunne å gjenopprette et normalt familieliv med barna sine. Realskoleelevene og de internerte levde side om side på den lille halvøya i Hardangerfjorden. Og så her var det et bilde, det er litt lite da, men her står det 3 mann i vinden med telavågingene. Husker du at de lekte med det noen ganger? Ja, vi lekte der inne, og det gjorde vi. At mamma har et bilde hvor hun leker 3 mann i vinden sammen med barna fra Telavåg, tyder på at det var et godt forhold mellom elevene og de internerte. Siden det er for sent å spørre mamma om dette, leter jeg etter andre som kan hjelpe meg med å få vite litt mer om hverdagen på skolen. Ja. Ja. Lever hun ennå? Ja, det gjør hun. Ja. Det gjør hun. Akkurat, ja. Vil du reise og snakke med henne? Ja. Det vil jeg jo gjerne ha gjort. I Klokkavik, en liten halvtime fra Telavåg, bor Marie Vassenden, som var hybelnaboen til mamma på Framnes. Nei. Er ikke det det? Kjempevanlig. Jeg har aldri sett det bildet før. Har du ikke det? Jeg husker det ikke. Men hvor fint det var. Ja, veldig fint. I Maries eget fotoalbum fra Framnes dukker det opp mange kjente bilder og kjente fjes. Der tror jeg mamma. Ja, visst er det mamma. Ja. Astrid. Og det er du. Meg. Og Ja. Anna. Johanna. Nei, det Å sitte i stua sammen med ei som var mammas venninne for over 70 år siden, gir meg plutselig en enda sterkere opplevelse av nærhet til historien. Ja, der. Ja. Var det fint, vel? Jo. Hun var nok veldig flittig på skolen, tror jeg. Jo, hun var veldig flittig. Ja. Jeg husker hun satt med... Marie forteller at hun og mammas hverdag på Framnes var fylt opp med skole og lekser, og at de mesteparten av tiden levde nok så adskilt fra telavågingene. Vi gjorde egentlig det, men vi kjente det jo. Ja. Og spesielt alle guttungene, for vi bodde først på Framheim. Det var et internat, men så når telavågerne kom, så måtte vi flytte derifra. Og så flyttet vi ned på en plass som heter gymnastikksalen oppe da. Ja. Og da var det
ovner som vi måtte fyre i. Og da fant jeg televågerne, hveteost, og skal vi finne berk, sa de. Det er never. Og de fant, og de koste seg. Ja, de var veldig greie. Og det som jeg husker spesielt ifra det var at en del jenter som bodde oppe på loftet over gymnastikksalen. De tok seg av oss ungene, vet du, og vi husker vi fikk gode kakeost, og vi skrev i minneboka. Jeg fikk ikke dette gå i hop. Jeg trodde de fleste av oss trodde at de var fanget sammen med oss der inne. Men det gikk jo faktisk opp på skolen. Kombinasjonen skole og fangeleir må ha vært vanskelig å forstå, særlig for barna. Mens realskoleelevene fikk undervisning og kunne komme og gå som de ville, var det vakter som passet på fangene fra Telavåg. Her ser vi jo da et gammelt bilde av Framnes fra omtrent denne tida som vi snakker om. Den ene fløyen var ganske ny når Telavåg-folka kom hit, så En av dem som har mest kunnskap om skolen på Framnes er Øystein Odland. Han jobbet på skolen etter krigen og var kollega med flere av lærerne fra interneringsperioden. Det meste av bygningsmassen er ny etter krigen, men ett hus står igjen. Da er vi inne i det som i dag er et klasserom til vanlig bruk, men som da var en del av de gamle skolesalene, som det heter så flott. Altså fra 1897 når de begynte her. Og som under krigen ble brukt til forskjellige ting. De hadde arbeidsstove her. Det er gamle bilder som viser da kvinner fra Telavåg som sitter med rokk og karer og driver arbeid med det. Og da ble brukt, de satt og lagde kjipe, og de grov tresko har jeg sett bilder av. Så det skjedde i dette rommet her, eller i dette huset. Og når da ungene kom fra Storetveit den gangen, så var jo det dette rommet, eller dette huset som ble brukt som isolat. Så det er dette som de kaller for difterien? Ja, difterien var det de kalte det. Ja. Det hette jo blant annet at de ikke hadde lov å drive skole for dem, for det skulle være en fangeleir. Ja. Men her gikk jo lærere, og det er klart de klarte ikke å motstå fristelsen med å drive skole med ungene, og for så vidt med de voksne, og prøvde å gjøre så mye som mulig at det skulle fungere som et normalt samfunn. Men de hadde jo det hengende over seg da, at det skal være en fangeleir med trykk på fange, så de må ikke ha det for godt. Lærerstaben på Framnes prøvde å styre den store ungeflokken med bestemt hånd. Men ikke alle barna var like motivert for struktur og skolegang. Det virker som om mange opplevde tiden på Framnes mer som en feriekoloni enn en fangeleir. I sin journal ga en av lærerne uttrykk for tydelig frustrasjon. Barn i kolonien utvikler seg mindre bra. De har vært mer og mer villstyrende. Mødrene greier lite å rå med dem. Det var bra om de snart kunne komme hver til sine. Styreren Sandvold kom til mor og sa at hun måtte prøve å holde meg klar politistua der. For der både snakket de stygt og der spilte de kost, så det passet dårlig for meg. Hun visste vel ikke at jeg hadde spilt kort, men ikke poker, for å si det sånn. Og heller så var vi og stal eple. Men det var virkelig han der Arthur, sønnen til Sandvold, med på. Så han skulle nå ha bedre vite enn oss, men det var han altså. Det var skolestyrer Sandvold som hadde hovedansvaret for de internerte. Han og de andre lærerne gjorde en stor innsats for å gjøre hverdagen på Framnes så normal som mulig for fangene der, samtidig som de klarte å holde i gang undervisningen for mamma og de andre realskoleelevene. Men det var også Sandvolds tunge plikt å videreformidle de dramatiske beskjedene som etter hvert kom fra Tyskland. Den første høsten var det mange som bukket under av sykdom og sult. Nesten halvparten av de 72 mennene fra Telavåg som var sendt til tyske konsentrasjonsleirer, kom aldri hjem til familiene sine. Det var forferdelig. Det var forferdelig. Jeg tror altså at far til svigerinnen min, far til Ingrid, det var det første dødsbudskapet, Anfinn mitt, vet du. Så synes jeg liksom, jeg synes det gikk i ett, altså. Jeg synes du hørte på alle rom så var det grining og forferdelse, altså.
Mens dødsbudskapene fra Tyskland kom som en jevn strøm, var det fremdeles intet nytt om Minders far Lars. Han var en av flere hovedmenn bak Englandsfarten, og satt på Grini og ventet på sin endelige dom, sammen med sin far Lauritz og den norske agenten Emil Wohl, som hadde overlevd skytingen i Telavåg. Kanskje var det den høye alderen som reddet gamle Lauritz, men for sønnen Lars og agent Wohl var det ingen nåde å få. Den 20. oktober 1943 skrev en av lærerne på Framnes følgende i journalen. Lars Elias Telle dømt til døden sammen med noen andre, og dommen eksekvert ved skyting. Han sønn til Lauritz Telle, og har søster, bror og kona her. Kona og de 6 små barna som sitter att fikk et tungt båd. Det var ei som spurte meg om far min heter Lars Elias, og så sa jeg ja. Og så sa hun, ja, da han skjøten. Og hvordan hun visste det før meg, det vet jeg ikke. Og så sa han, han heter ikke Lars Elias, han heter bare Lars, sier jeg, for da tenkte jeg at da det en annen. For da hadde jeg ikke, så kom jeg opp da. Og da satt Mambo og Birgaren og Leifen og Ingolfen, søskenbarnet vårt. Og nei, det var så forferdelig. Det var så forferdelig at det går ikke an til å forklare. Det gjør ikke det. I 2 år hadde telavågingene hatt Framnes som sitt hjem og fengsel. Men den 17. mai 1944 fikk de beskjed om å møte i gymsalen klokka 12. Det var jo sagt et par-tre dager antagelig før at sannsynligvis så skulle vi bli fri den 17. Men da begynte folk å tenke, hvor skulle vi hen? Vi hadde jo ingen plass å dra. Absolutt alle husene i Telavåg var jevnet med jorden, og det var strengt forbudt å reise dit. Etter 4 år med krig var det nå knapphet på det meste. I denne virkeligheten måtte mødrene få hjelp av slektninger og venner for å få tak over hodet. Da freden kom 1 år senere, var gleden for mange blandet med stor sorg. Vi var jo inne på Framnes i 2 år, nesten, og det kom jo folk inn og snakket med oss, og de hadde jo vært på heimplassen vår, som vi ikke hadde sett, men de hadde sett den. Og det ser sånn ut hos dere hjemme, og hos naboen ser det sånn ut. Så vi visste jo hvordan det så ut, men det var noe helt annet. Når vi kom her borte og så Bygdalåg på denne måten. I ukene som fulgte kom det stadig grupper av fanger tilbake fra Tyskland. Norge var i jubelrus. Men ikke alle fikk sine kjære hjem igjen. Om jeg hadde hørt at pappen var skutt og sånt, jeg ville ikke tro det. Og jeg fortrengte det så lenge, og jeg var så sikker på at han skulle komme igjen. Og en dag så plutselig så var han der. Det var jeg så sikker på, så det var lenge før det gikk opp for meg. Og jeg var avundsjuk på alle de som fikk farene sine hjem igjen. Jeg var det. Og så her jo da... Det Norvald, og Ingebjørg, og Gerhard, og Anna. Ja. En av dem som fikk sin far hjem fra Tyskland, var jenta på familiebildet i mammas fotoalbum. Hei! Velkommen, Ingebjørg. Tusen takk. Det Brita. Ingebjørg Kallestad var bare en liten jente da hun måtte forlate Telavåg. Jeg fødte 37, ja. Og det var i 42. Jeg var 5 år. Ja.
Du husker ikke noe av det, vel? Ja. Ja, du gjør det, ja. Jeg gjør det. At vi åkte i den bakken om vinteren, Gimlebakken. Ja. Da var porten åpen, så vi kunne få lov å åke på sleder og sånt. Så det synes vi var veldig gøy. Ja. Men historien om farens lykkelige hjemkomst viste seg å være helt annerledes enn jeg hadde forventet. Vi var hentet han på stasjonen i Bergen, for de var i Sverige i 3 måneder. Så de skulle feite seg opp litt, at de ikke skulle være sånn skremsel når de kom hjem. Så da var vi hentet han. Men jeg husker at det var ikke mye snakk i han. Det var det ikke. Ingebjørg sin far var en av dem som fikk verst behandling i Tyskland. Han satt lenge på enecelle og ble sterkt preget av påkjenningene. Dette påvirket også resten av familien hans. Alle de raseribyene han hadde, så var det vel litt som lå bak. Ja. For han var litt ustabil da, eller sånn humørmessig? Ja, det var kolossalt. Det var han. En skulle tro at både voksne og barn hadde behov for å få hjelp til å bearbeide sine traumer etter krigen. Men i hele Norge var folk opptatt av å se fremover. Og i Telavåg var det full fokus på gjenreising. Jeg følte det var optimisme. Jeg gjør faktisk det. Nå var jo jeg på en måte heldig da, så far var jo kom tilbake. Og generelt så følte jeg at her skal det skje, så det var optimisme. Ble huset ditt bygd, eller deres bygd opp igjen på samme sted? Etter krigen? Ja, på akkurat samme plass. Akkurat samme plass, ja. Han ville ikke ha det annerledes, han far. Nei. Og det var om å gjøre å komme tilbake til her. Når han kom fra Tyskland, så fort som mulig. Ja. Da gjenreisingen og unntakssituasjonen var over, og hverdagen vendte tilbake til Telavåg, opplevde mange av barna at foreldrenes taushet var det vanskeligste å bære på. Han snakket aldri om det. Det var et ikke-tema for han. Og det så ikke noe med mor mi heller. Det var ikke noe snakk om at vi hadde vært da. Det var det at vi kunne snakke om at vi hadde vært på Framnes, men ikke noe mer. Det jeg var mest redd for når jeg hadde venninner med meg hjem, det var at han skulle få et sånt raseri av meg. For da tenkte jeg, da reiser de med en gang. For det var så voldsomt at han slo aldri, det gjorde han ikke. Han slo ikke, men du hendet seg for et ordforbruk. Jeg tror ikke det var noe han ikke brukte. Og det ble en livsmåte for oss etterpå. Mindas mor var også taus etter krigen. Hun fikk sin mann hjem i en urne. Etter at freden kom, ble massegravene på Trandum åpnet, og Lars Elias Telle fikk sin grav hjemme i Telavåg. I manges øyne var han en motstandshelt. Men i et lite samfunn hvor alle sto på bar bakke, og mange hadde mistet alt på grunn av det han hadde vært med på, var det sterke følelser gjemt bak tausheten. Jeg sier det at når alt skulle være gale, så var det gjerne like godt det gikk som det gikk. For jeg tror at pappen hadde fått noen forferdelige dilemmaer hvis han hadde kommet hjem igjen. Når alle disse andre ble drept. Han død bort i Tyskland, for eksempel. For at han var jo med i dette huset, han var jo med i opphavet til dette her. Så at, og jeg vet at mamma følte kolossalt mye på det, og trekte seg veldig tilbake. Det var jo så mye tilstelning av konger og stortingsfolk og alt mulig. Mamma var ikke med på noe ting, hun takket nei til alt. Hun var ikke med på noe ting, så hun har følt det på kroppen skikkelig. Så det er noe helt bombesikkert, og gjerne da får hun ikke snakket om det heller, jeg vet ikke. Dette der når vi fikk vite at pappen var skutt inn på Framnes, det er det mest såret som jeg husker, altså når Britt Våge satt der med mamma og fortalte dette der, altså. Og jeg har jo alltid prøvd å skutte ifra meg og sagt det er ikke sant, men
Det er nok virkeligheten. Haldors far hadde levd i skjul helt til krigen var over. Også han var ivrig etter å gjenoppta sitt gamle liv i Telavåg. Men for Haldor var det likevel noe som gikk tapt da hverdagen gikk videre. Samholdet her ville vi ikke finne igjen når hver var godt etablert etter krigen. Så forsvinner automatisk, selvfølgelig det er jo samhold, men ikke på det nivået at man tar vare på hverandre, sånn som man gjorde her. Det er helt sikkert. Noen historier fortjener å bli fortalt, og historien om Telavåg er en sånn historie. Den har fascinert og forbløffet meg helt fra starten. Min reise tilbake i tid har gitt meg mange svar, men ikke alltid de svarene jeg hadde forventet. Jeg forstår fremdeles ikke hvorfor denne historien har fått så lite oppmerksomhet, men jeg skjønner litt mer av de kompliserte følgene av en krig. På et storpolitisk nivå har historien om Telavåg fått merkelappen statsterrorisme, og er den største tyske gjengjeldelsesaksjonen i Norge under 2. verdenskrig. Men historien er også mye mer enn det. Det er en historie vi dessverre fremdeles kjenner igjen. Om barn som blir fordrevet fra sine hjem, som blir skilt fra sine familier, og som fratas en trygg framtid. Derfor er dette en historie som fremdeles fortjener å bli fortalt.